Protesen kjennes for stor ut, du føler at den går for langt bak i ganen, den er blitt for løs, ansiktsformen er blitt annerledes, og du liker ikke å bruke dette proteselimet hele tiden. Hei, jeg heter Tom Coles og har laget proteser i over 40 år. Det er helt normalt at den blir løsere. Faktisk så endrer jo kjevekammen seg hele tiden, men protesen endrer seg ikke, den blir bare løsere. Men det fine er jo at proteser kan fornyes og få tilbake en mye bedre passform. Og dette er mye rimeligere enn å kjøpe en ny protese. Denne fornyingen, som kalles for rebasering, anbefaler jeg alle protesebrukere å gjøre minst annethvert år, oftere hvis vi lager protese på en nytukket kjeve. Men er protesen for løs eller for gammel, kan det hende at vi foreslår å lage en helt ny en. Hva som er best for deg, kan du få sjekket helt gratis her hos oss på Proteseklinikken.